du kommer liksom til et punkt og så tenker du, ja, nå begynner ting å se jævla bra ut da. Ja. Og så finner du en eller annen på Instagram. Ja. Og så tenker du bare, nei, hva? Altså, du bare, altså, nei, du er egentlig ikke, du har tatt ett steg, og så blir plutselig den stigen tre trinn høyere, liksom. Even Mellum, velkommen til Impressions. Takk, takk. Fotograf fra Bergen. Hvor gammel er du? 27. 27. Har drevet med fotografi i hvor lenge? Aktivt eller sånn, bare tatt bilder liksom. Nei, bare tatt bilder. Nei, det har jeg kanskje gjort det i 10-12 år. Ja. Ja. Du er jo mest kjent for bilfotografering. Stemmer. Når var det du oppdaget at dette her var utrolig gøy? Nei, altså jeg gikk jo på en måte mediekommunikasjon I Bergen? I Bergen, på Garnestad, hvor jeg er fra. Tok bilder av egentlig alt. Blomster, byer, fjell, personer. Ikke biler, der og da. Nei. Synes egentlig ikke foto var så jævlig kult da. Så da ble det litt sånn, ja, det ble bare sånn her, du må bare gjøre det for å gjøre det da. Og så var det egentlig en ferie, eller treningsleire i Italia, med friidretten. Da stod det en Mercedes, ganske heftig Mercedes da. Da hadde jeg kamera med meg, så tenkte jeg, ja, det var kul bil. Jeg liker jo biler. Ja. Så tok jeg et par biler av den da, og så redigerte jeg det, så tenkte jeg bare, shit, det her ble faktisk dritkult. Så da jeg kom hjem, så var det bare, ringe alle kompisar jeg kjente som hadde kule biler, kan jeg ta bilder av bilen din? Så da tok det egentlig bare av derfra. Ja. Så begynte du med det, og når fikk du liksom første betalte eller honorerte på en eller annen måte jobb? Jeg startet jo Instagram ganske fort etter jeg kom hjem da, og begynte å legge ut disse som jeg hadde tatt for en kompisar da. Og da gikk det ikke så lenge, før det var folk som spurte om jeg kunne ta bilder av bilen når de skulle selge den. Ja. Og da tenkte jeg sånn, ja, ok. Jeg har jo sett folk legge ut på Finn, liksom. Men det er jo ikke noen bra bilder, sånn sett, nei. Som er standarden da. Så tenkte jeg, ja, det kan være kult å ta litt fete bilder og få det ut på Finn da. Så da var det første oppdraget mitt. Da tjente jeg 1000 kroner. All right. Hell yeah. Ja, ja, men da er man i gang. Ja. Det er jo, du kan jo se det på Finn også, at når du legger ut gode bilder, så øker jo det attraktiviteten til annonsen. Ganske betraktelig. Ja. Faktisk. Og det å betale noen tusen kroner, eller mer enn 1000 kroner også, men noen tusenlapper, i alle fall hvis bilen er av en viss verdi, så er jo det fort en ganske god investering. Det er sant. Hvis du får ekstra. Ikke bare på tidsbesparelse, men også, du kan ikke ha ett tilfelle så opp til det. Det er faktisk at jeg tok bilder av en bil fra Porsche Center Bergen. Han sendte rundt de bildene bare til noen kompiser av han som er da nå daglig leder. Og bilen ble da solgt før egentlig bilen ble lagt ut. Ja. På grunn av bildene. Ja. De bare, shit, fet bil. Ja. Solgt. Ja, det liker vi. Første jobben var da bilfoto av en bil som skulle selges. Når kom første jobben for en bedrift eller en brand eller noe sånt? Første sånn ordentlig jobben, det var vel egentlig, det var vel salgsbilder det også. For da hadde jeg egentlig, jeg tror jeg sendte en e-post opp til Porsche Center Bergen. Med at de hadde fått inn en GT2 RS, drikkul bil, ikke så mange av. Så jeg spurte, ja, kan jeg få lov til å bilde denne? De bare, ja, kjør på opp, og fikk egentlig overraskende fritt spillerom i forhold til, de visste ikke hvem jeg var. Nei. Så, men jeg fikk lov å være der oppe så lenge bil var i butikken da. Tok litt bilder, sendte opp til de syntes det var drikkult. Og så var det veldig tilfeldig, men dagen etterpå, så kom han, en som heter Thor, opp, som da tar salgsbildene for Porsche Center Bergen. De som blir lagt ut på Finn. Og så bare sa han i farten til han selger Morten da, at han kunne trengt noen ekstra til å hjelpe han med bilfoto. Og da sa han, ei du, det var en her oppe nå i går og tok bilder. Så da sendte han bildene til han, han syntes det var dritkult. Så da fikk jeg telefon dagen etterpå og jobbet frilans for han i cirka et år.
Det var begynte med Porsche til Bergen, og så tok jeg litt andre kunder rundt om i Bergen da. Ja. Som salgsspiller. Mm. Så det var liksom sånn side hustle ved siden av vanlige jobben da. Ja. Så det var, kan vel kategoriseres som ordentlig, første ordentlige jobben. Ja, disse bildene fikk du lov til å legge de ut på Instagramen din og sånn også? Ja, han er veldig grei sånn sett. Mm. Han var veldig åpen på at på en måte kreative verkene, det er jo på en måte ditt selv og du som har satt bildet, så du kan gjøre hva du vil, så lenge du på en måte gjerne tar en liten hashtag eller ja. Tagger eller ja. Ja. Ja, viser til at det er tatt for gjennom hans selskap da. Mm. Så sånn sett veldig gøy. Ja. Og så, når var første på en måte, når gikk du fra å ta salgsbilder av biler til å ta noe annet, altså brand type bilder? Da, altså sånn stor jobb, eller sånn, altså, jeg hadde jo den som jeg på en måte ser på som min første sånn kunde i, som var som stor, altså som er stor i Norge da, mm. Det var... jeg hadde tatt en del av Porsche sine biler ut liksom for å pushe meg selv da, mm. på fritiden. Så da tok jeg litt bilder og la ut på Instagram og lagde liksom små snutter av videoer og sånn da. Mm. Og da tok faktisk Møller da i Åsane, ja. som forhandlet da, ja. Kontakt og spurte om vi kunne få til en avtale med at jeg produserte reklamefilmer og... Ja. Tok bilder som ikke skulle være salgsbilder da, mm. men igjen skulle brukes til kampanjer eller markedsføring eller. Mm. Så det var på en måte første kunden da, sånn sett, så var ja. Jeg følte i hvert fall sånn shit. Ja, Møller er jo en stor aktør. Ja, Møller er jo veldig stor ja. I Norge, så det var liksom du har ikke Møller i Norge, men nei. Du har en fot innenfor mm. da. Så det var på en måte sånn jeg vil se i hvert fall tilbake på det som skrittet som på en måte var oppe på vei oppover da. Ja. Og nå tar du bilder for, hva livlærer du deg på i det meste, for det meste nå? Det er foto. Ja. Og hovedsakelig markedsføring i forhold til ny lansering av biler, eller ja. Hvis det er kampanjer, sommerkampanjer, vinterkampanjer, høstkampanjer, så tar jeg gjerne, ja, jeg har jobbet en del med byråer, andre byråer, mm. med å bli hørt inn som fotograf. Mm. Så det er, ja, så det er på en måte, jeg føler jeg er oppe i toppen i Norge på akkurat den nisjen da, hvis du kan kalle det det. Ja, det føler jeg også. Takk, takk. Så du, men du har levd av dette her i en del år nå? Og, ja, det blir vel selskapet 3 år nå. Ja, og du gjør det ingen annen, du har ikke noen annen jobb liksom? Nei, nei. Jeg gikk all in. Det liker vi veldig godt. All in brennbåten. Ja. Vi pratet om i forrige podcast her også. Tar du bilder av andre ting enn biler? Ja, jeg har jo, altså, som fotograf så, du har jo på en måte din nisje, eller mm. det du gjør da. Mm. Men det er helt uunnværlig at du treffer inn, og så får du for eksempel et, ja, la oss si, sånn at min nisje er jo bil, sant? Bilforhandlere, mm. Altså de som er altså selve merkene da, mm. og de har jo på en måte, ja, du har lanseringsbilder hvis det kommer en ny modell, mm. men så har du plutselig et event som de skal dekke et på lansering for eksempel, og så blir de bildene kanskje de synes det var greit, og så finner de ut at shit, vi må ha bilder av ledelsen på kontoret, mm. ok, da er det plutselig eventfotografering og portrett, mm. Vent litt, vi har jo kanskje noe utstyr som går til bilene, bam, så du er plutselig på produktfotografering, sant? Så du, jeg har jo vært innom ganske mye forskjellige ting da, ja. Men jeg føler på en måte at det er nesten dette litt under mer salg, mm. i forhold til at hovedtingen min er bilfoto, ja. Og så hvis det kommer mer, så kan jeg fiske litt til det, eller si i hvert fall at jeg tilbyr det, sant? Altså at du tar det som en sånn ekstra da. Mm. Men det er ikke det jeg primært gjør. Nei. Så jeg vil ikke kalle meg en produktfotograf eller en portrett. Eller, altså. Nei. Men selvfølgelig jeg har jeg jo tatt min del share av det meste. Ja, må ta litt av alt mulig. Ja. Hva er det feteste bildet du har tatt noensinne? Jeg må faktisk si det bildet jeg tok forrige søndag. Ja.
Så ganske nylig. Og det var? Det var Lamborghini. En Lamborghini? Hvordan da? Ja. Det var en Aventador S. Så da planla vi en litt sånn Need for Speed vibes shoot med light streaks, og bilen sto i Bogstadveien utenfor Anton Sport. Ja. Og der er det litt sånn neonbilder som lyste ut på bilen. Og så fikk du det sammen med light streaks fra busser og biler som kjørte forbi. Og så redigerte det litt sånn neon futuristic vibes. Ja. Og det bildet ble ganske heftig. Ligger du ute? Ja. Fett. Pull det opp i. Ja, det var til å sjekke. Ja, kult. Hva, får du lov til å kjøre disse her bilene? Ja, jeg gjør det. Jeg har alt som omtrent 99% av alt som ligger på Instagram, det har jeg kjørt. Ja. Hva er feteste bilen du har kjørt? Senvo. Senvo? Ja. Hva er det? Dansk hyperbil. Jeg har ikke hørt om det. De starter på rundt 18 mil, tror jeg. Var du ikke nervøs når du kjører noe til 18 mil? Nei, det er overraskende ikke. Nei, det ble litt sånn, det var på Goodwood i England, så var det, skulle fuel run, bil skal ha bensin. Nei, Even, har du lyst til å kjøre bil bort og fylle bensin? Ja. Ok. Why not? Nei, det er jo en guttedrøm for veldig mange, det der, å få lov til å kjøre alle disse forskjellige bilerne. Så. Ja, jeg... Det er veldig takknemlig for det, selv om du blir litt, ja, det er en Porsche liksom å kjøre den. Ja. Men du setter på en måte pris på, jeg er veldig glad for at jeg har veldig mye forskjellige kunder som er forskjellige merker da. Mm. For jeg får prøvd mye forskjellig, får testet utgave til nytt, får liksom, du får da litt sånn inntrykk av hvordan ting, altså hvordan bilbransjen er da. Ja. Hvertfall i forhold til noe med design og materialvalg og alt måtte gå mot eko og el. Og. Mm. Så det er på en måte veldig, gøy å være på en måte hands-on på, på måte, hva som kommer, og altså, den, det, så, altså bilbransjen generelt. Da. Ja. Så det er veldig gøy. Du, Instagram har gått inn i en litt ny periode for seg selv, og de utvikler seg og satser jo mye på forskjellige greier. Folk flest, eller influensere, og vi har jo en, et drøss av sider på Nordisk Reiseliv, og de vokser jo, de tikker jo oppover, men folk flest vokser ikke på Instagram. Mens du har i juli og august gjort 4 ganger på følgeren. Ja. Så du er en av de eneste jeg tror kjenner som vokser på Instagram. Hvordan i alle dager klarer du det? Kort sagt, reels. Ja. Ja, det må jeg motvillig si, jeg vet ikke hva jeg sier. Altså, folk har jo vært, ja, egentlig den, hele den Instagram-update-greien har jo egentlig, jeg føler det har vært i hvert fall hele 2022. Ja. Og jeg er jo egentlig veldig enig i det som folk roper ut, at Instagram på en måte prøver å være noe som de ikke er det. Gå litt tilbake til ting, på en måte, det ble veldig business, og altså det var akkurat så de glemte, altså de hadde liksom Instagram-plattformen, så de på hva annet alle andre gjorde, og så bare har ikke de sett hva de, altså de har bare totalt ignorert hva det var da. Ja. Så det var litt sånn, ja, utvikling vil jo alltid skje, så sånn sett greit, men kanskje ikke det Instagram var laget til da. Nei. Så den, jeg gikk vel egentlig litt inn i meg selv da rundt mai, og så fant jeg ut at da hadde jeg, siste året, så hadde jeg vokst, jeg tror det var rett over 1000 følgere. Mm. Så jeg tenkte sånn, det er jo slow and steady, altså, ja, ja. Og de som kommer inn er på en måte engasjerende og kommenterer og sender meldinger og reagerer. Altså, det er gode, gode følgere da. Men så tenkte jeg sånn, jeg vil jo gjerne ha et større avtrykk da. Mm. Og da, den veien som Instagram pusher, så er det reels. Mm. Så da måtte jeg liksom, ok, reels, bam, skrive ned, helt fra scratch. Hvordan skal jeg gjøre dette? Hvordan skal tingene se ut? Jeg må gjøre research, jeg må se hva som går viral, jeg må se hva som, så på en måte skrive ned liksom punkter da, på ting. Så jeg hadde, tror, da før juli, så hadde jeg tre reels ute. Ja. Og de lå på rundt sånn 4000, 6000 og 5000 views da. Mm. Og så tenkte jeg at, ok,
Når jeg først liksom skal gå inn for dette her, så skal jeg gå i all in. Da skal jeg liksom, du skal gjøre researchen, jeg skal se hva, altså helt ned til klokkeslett, jeg skal finne ut hva musikk som går viral, jeg skal, altså gjøre researchen da. Mm. At faktisk, at når jeg først pusher på dette her, mm. så skal det faktisk funke. Ja. Og da gikk det 2-3 reels, som jeg begynte med da, så var det liksom, ok, tidspunkt og, altså innhold og alt da. Mm. Så jeg på en måte at det økte jo litt og litt og litt. Og så traff jeg plutselig ja. På en reel. Og da på en måte, du kan vel egentlig se det som en bølge da, at du på en måte, når du først treffer den, da var det liksom, da var det bare, da må du bare push. Ja, kjøre på, ja, pumpe ut. Mm. Og da var det sånn, det endte opp med at ting så jeg hadde, for jeg hadde planlagt på en måte, hvis du på en måte har en verdi på ting da, mm. så har du kanskje at du, la oss si du har en score fra 1 til 10 mm. på ting som du tenker at dette kan gå viral. Mm. Men du vil jo gjerne ikke pushe de tingene ut fort, altså fortløpende, sant? Ah. Du har, sånn som jeg hadde ting som jeg tenkte som dette kan gå viral. Mm. Men da tar vi kanskje en 2 uker imellom, og så kan jeg pushe litt andre ting i mellomtiden, og så får jeg liksom en ny bølge da. Mm. Men da når den bølgen kom, da var jo den plutselig 500,000 views på 2 dager. Ja. Og jeg tenkte bare, altså så jeg jo at all trafikken gikk jo inn på pagen, sant? Mm. Og så jeg at de gikk inn på de andre reelsene jeg hadde. Mm. Og da var det bare, ok, da var det bare å samle alt som jeg tenkte kunne gå viral, og bare pøse ut. Men ja. Det funket da. Ja. Funket veldig bra. Du lager jo veldig mye, jeg ser en del av reelsene dine er jo bilder. Ja. Som da er på en måte lagd om til reels. Hva er erfaringen din med det? Og hvorfor tenkte du på det? Det var egentlig mest komfortabel for meg. Ja. Fordi at den videobiten er jeg ikke helt komfortabel med, på en måte, blitt mye bedre nå da. Mm. Men av det innholdet som jeg på en måte hadde liggende, så var på en måte, jeg følte kvalitetsforskjell fra det som jeg har produsert på foto, og det som jeg har produsert på video, var så sinnssykt høy. Mm. Og da så jeg en video av, jeg mener det, han North Borders, hvis du vet hvem det er, han fra Australia. Ja. Ja. Han var jo liksom, lagde ut en video der han liksom snakket om dette her da. Mm. Og da, vet ikke om du sikkert har fått med deg denne med at I'm gonna post this picture as a reel. Ja. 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 Det var litt den da, så jeg tenkte sånn, ja ok, men du har jo, det er jo litt kjedelig da, sånn ja. Sett at du har bare et bilde da. Kan du gjøre noe mer, sant? Kan du gjerne ta, sånn som before and after. Det er jo bare 2 bilder og musikk, ja. Eller en lyd. Det er jo enkelt, altså det tar jo meg 3 minutter å redigere liksom. Ja. Og så er det er så low effort i forhold til, for dette er jo en video i den forstand, sant? Mm. Og så var det ting som jeg så folk engasjert seg veldig mye i, før og etter bilder, der du ser redigeringen og, så det pushet jeg veldig hardt på da, som egentlig bare er bilder. Ja. Det er jo litt interessant på Instagram, hvis du har et bilde, hvis du poster et bilde, så har du en viss prosentsjans for at det blir sett av andre. Hvis du poster en IGTV eller et eller annet, en story for så vidt også, så har du også en viss prosentsjans, den er veldig lav. Så du prater på disse mediene, så prater du i hovedsak til følgerne dine. På Reels så har du en mye, mye høyere, og det er det eneste posten du kan kjøre på Instagram som har veldig stort potensial til å bli vist til veldig mange ikke-følgere. Mm. Så det er på en måte måten å prate til andre enn følgerne dine på. Det er gjennom Reels. Og vi ser jo også at liksom Instagram, det er jo en interessant diskusjon hele dette her, for Instagram har jo historisk så har de god suksess med å kopiere andre. Det er sant. Fordi de så jo på Snapchat. Snapchat var jo det første som kom med stories. Og så så jo Instagram hvordan de gjorde det, og hvilken suksess det ble etter hvert. Og lanserte jo Stories selv, og i løpet av 2 uker så tror jeg de hadde 400 millioner brukere eller noe sånt, og ble jo da dominerende på Stories i løpet av 2 uker, selv om det ikke var de sin idé da. Og det tror jeg nok de er nok ekstremt redde for TikTok. Ja. Og ser TikTok i bakspeilet, så det jomer etter liksom, og tenker ja, at ok, vi må gjøre dette her bedre, og vi må gjøre det liksom, vi må bare demme opp for denne her angrepet som kommer da. Og da, men jeg synes jo det er veldig interessant, det var alltid en av svakhetene til Snapchat, at det å gro organisk som konto, det var nesten helt umulig.
Ja. Nå er det litt bedre, men du måtte, skulle du vokse på Snapchat, så måtte du egentlig ha følgeren inn fra andre plattformer. På Instagram så var det enklere, selv om det var vanskelig der også, men det var enklere. Og nå har du Discover Page og sånn der, men en av svakhetene som de også ønsker, det er jo å holde det på plattformen så lenge som mulig. Og på det gamle formatet til Instagram, så kom du til slutt til slutten. Så du scroller nedover, og til slutt så kom du til det bildet du hadde sett før. Og da var du egentlig ferdig, så da gikk du ut av appen. Og det er ikke noe de ønsker. De ønsker at du skal sitte der 24 timer i døgnet. Ah. Og det er det som er genialt med For You-pagen på TikTok, at du scroller i evighet. Det er ingen stopp. Nei. Det er umulig å komme til bunn. Og det er det samme på Reels også. Og du ser jo dette her når de har flyttet ned i knappen på Reels. Og, ja, ja. Så Reels er absolutt the way to go. Det ser vi også. Jeg tror nok, jeg skal ikke si at de kunstig pusher Reels, for det er ikke sant, men jeg tror Instagram som app favoriserer Reels veldig. Sånn at hvis, ja, det ser du helt klart. Hvis du lager mye Reels, så blir algoritmen til Instagram veldig glad i det. Mm. For de tenker at han her, han skjønner hva som foregår. Vi hjelper han. Ja, ja. Så det er jo, men det er kult at du på en måte, at det ikke var tilfeldig. At det var strategisk nesten. Men jeg følte egentlig det måtte være det. Mm. Hvis jeg skulle gå der. For at du kan liksom ikke half-asse. Nei. Da får ikke du det. Altså, du må jo skape noe som engasjerer for at du skal treffe den første hitten, og så bare at da ser liksom algoritmen, hey, kult, så kaster det ut til 1 million mennesker til. Ja. Altså, så det må jo være en viss standard på en måte, litt blant. Noen ting er jo selvfølgelig ting som gjerne starter trender, på en måte, det er jo noe for seg selv da. Mm. Men at det må være en viss kvalitet over det er jo helt sikkert. Ja. Jeg så en annen fyr som mente at TikTok SEO kommer til å bli utrolig viktig fremover. Og da var det jo liksom ting, for det, sånn som det er nå, så er jo YouTube verdens nest største søkemotor. Og når du søker på noe, den største er jo selvfølgelig Google. Ja. Hvis du søker på en måte 5 beste spisesteder i Oslo, så kan du gjerne få opp en artikkel som forteller deg om det på Google. Men hvis du søker på det, spesielt på engelsk foreløpig da, på TikTok, så får du opp en video som viser de 5 beste spisestedene. Dette tror jeg kommer også til Instagram etter hvert. Ja. Hvordan tar du det beste bilfotoet? Hvordan gjør du dette? Hvordan gjør du dette? Og det tror jeg blir essensielt for Instagram og TikTok også, og demme opp for en svakhet som de har ved at det er så lav levetid på Instagram og TikTok også. Så content lever veldig kort. På YouTube så kan det leve i mange år. Det er sant. Så det er det som er det er også en veldig interessant sak med Reels da, at de blir mest sannsynlig, jeg har ikke helt oversikten på det, men at de blir liksom SEO optimalisert, og at de blir algoritmet skjønner hva som foregår, og leser gjerne tekstene også. Så den type ting, hvordan tar du det perfekte bilbildet, hvordan liksom teaching video, tror jeg. Jeg har sett at en ting som jeg hadde lurt på kommer til å komme, er faktisk en på en måte en inkorporering av Instagram har et guides, der du gjerne kan legge ut alt fra hvordan du gjør ting til. Jeg har sett guides på som du sier med spisesteder. Ja. Jeg har sett guides på, altså, men det er på en måte veldig statisk. Mm. Så jeg tror nok kanskje at noe sånn som du sier med TikTok og ting der liksom, hvis du søker og spiser det i Oslo, at du kan faktisk da finne en blanding av guides og reels på Instagram. Det tror jeg kommer til å komme. Ja. Så der har jeg allerede noen ting planlagt i forhold til hvordan gjøre teknikker på foto. Så jeg tenkte å legge ut en guide for eksempel av bilocations i Oslo, til at her er det kult å ta bilder. Der finnes det også andre apper som du kan gjøre det, men jeg vil på en måte være på Instagram nå, for nå har jeg på en måte tatt det steget som jeg personlig føler har gått fra å være bare en fotograf til faktisk en som driver med content creation. For dette jeg ser jo det at det gjør masse ting som ikke har med jobben å gjøre, men som jeg gjerne synes er for å vokse Instagramen. Som da, jeg vet ikke hvor tid du kan kalle det influencer, men altså, i hvert fall går den ruten da. Ja. At det kan være spennende. Nei, du er jo en påvirker.
Så det norske ordet er nesten bedre, for det er litt sånn her stigma at det er influensere. Ja, faktisk. At de influenser negativt. Men du er jo en påvirker, du er jo i alle fall en påvirker for andre fotografer, og påvirker sikkert mange flere enn kanskje det du tenker på også. Ja, kanskje. Så planen din for å fortsette å vokse, det er å fortsette med reels og bare... Fortsett med reels, og så inkorporere litt nye ting. Ja. Sånn som den guide-ideen min. Lage mer innhold som engasjerer mer, da. Mm. Og så pushe litt mer på stories. Ja. Kjøre litt mer, sånn som jeg har begynt så vidt med litt sånn månedlig preset, der du da tar følgerne mine velger da utifra alt som ble produsert i juni. Mm. Og så velger de da utifra de bildene en preset. Mm. Og så blir den tilgjengelig da til alle gratis da. Ja. Som at du skaper liksom kall det en grunn til å følge det da. Mm. At du faktisk, du får ikke bare informasjon eller tips og triks, men du får gjerne assets eller ting som gjerne koster meg null å fikse, men som for noen andre kanskje betyr veldig mye. Mm. Så pushe litt på den fronten da, det er noe jeg ser på. Jeg tror det er veldig smart altså, å tenke på den måten. Det er jo, dette er å gi verdi til følgerne sine. Det tror jeg er utrolig viktig å ha i bakhodet. Om det er assets eller liksom, å lære de ting. Tips og triks, ja, alt mulig. Det er veldig, veldig viktig altså. Og så bygger du, har du lest boka Tribe? Nei, det er en, det er en fyr som har skrevet om det. Jeg fikk av Thomas Moen back in the day. Men det er litt at du på en måte, du bygger deg opp en sånn her følgerbase som hører på deg på grunn av at du er ekspert på et område. Og du har kompetanse, og du leder en tribe da på en måte. Ja. Og da får du jo ekstremt høy tillit, og du får jo troverdighet, og du opparbeider deg over tid. Det er veldig mange ting som er veldig positivt for deg selv, altså. Nei, kult. Har du noen råd til folk som har lyst til å begynne med foto? Noen råd? Mm. Det blir veldig sånn standard, litt sånn klisjé. Ja. Gå ut og skyte, men altså det er det som funker. Mm. Du må faktisk lære deg litt sånn basics med kamera. Ja. Vite liksom nisjen, så du prøver litt forskjellige stiler. Kanskje du synes portrettfotografering er veldig gøy. Mm. Produkter. Så når du på en måte finner den nisjen som du gjerne synes er veldig spennende, da, så har jeg også et tips jeg har sagt til alle veldig mange på Instagram. Da, der hvis du tar, la oss si... Jeg liker for eksempel en bilfotograf som heter Jeremy Cliff. Mm. Veldig flink med lys. Mm. Så liker jeg veldig godt North Borders i forhold til liksom spenstig redigering. Mm. Og så har du da Dominic Mann. Hvis du finner da innenfor den nisjen som du har, så finner du da 3-4 creationer, altså de som driver og produserer ting. Mm. Og så tar du litt fra hver. Mm. Og så blir det din egen da. Mm. Sånn som jeg vet jo at av de tre der er jeg et eller annet sted. Ja. Altså hvis du tar litt ting fra alle sammen da. Mm. Og da blir det på en måte ditt eget image fargebruk. Altså du får liksom en stilart da. Ja. Så det vil jeg i hvert fall anbefale når du på en måte har kommet i gang med å finne nisjen din da. At du pusher veldig på det. Så lær utstyr som du bruker, uansett om det er til foto eller video eller whatever. Finn nisjen din. Du kan selvfølgelig gjøre andre ting, men altså du finner liksom den tingen som du gjerne synes er gøy og spennende. Og så blir det da å finne måte, sin egen look og stil da. Mm. Så det er vel egentlig tre. Ja. Hvilke andre fotografer ser du opp til i verden som ikke nødvendigvis bare er bilfotografer? Oi. Det er veldig mye flinke folk i verden. Mm. Det er liksom du kommer liksom til et punkt og så tenker du, nå begynner ting å se jævlig bra ut da. Ja. Og så finner du en eller annen på Instagram. Ja. Og så tenker du bare,
nei, hva? Altså, du bare, altså, nei, du er egentlig ikke, du har tatt ett steg, og så blir plutselig den stigen tre trinn høyere, liksom. Ja. Så du finner på en måte folk som er helt insane på sitt, da. Mm. Så det er veldig mye forskjellig. Alt ifra, jeg følger folk som tar bilder av astro-ting, stjerner og galakser og soler, og altså alt det som er superfascinerende, til landskapsfotografer som tar helt insane bilder, til folk som produserer ting kun på GoPro, til, altså du har liksom veldig mye, ja, forskjellige ting som, jeg synes det er litt kult at du inkorporerer litt i ditt eget verk også, da. Ja. Så jeg kan egentlig ikke plukke ut noen sånn spesifikke, men gjerne, altså, ting som fascinerer deg, og så finner jeg på en måte de beste inn det. Ja. Er vel kanskje, ja, noe i den duren. Ja. Jeg lurer om det var Steve Jobs som sa steal with pride. Ja. Nei, det kan være det var en annen. Men det er i hvert fall noen som har sagt steal with pride. Ja. Beste bilfotografen i Norge, eller er det noen andre du synes er så flink til å ta bilfotograf i Norge? Jeg synes Kyle Meyer er veldig flink. Ja. Veldig god på storytelling. Mm. Veldig sånn clean editing style. Veldig, veldig bra. Kyle er helt rå. Ja, han er veldig flink. Rett og slett. Ja. Og så ellers nedover så er det, det kom veldig mange, merket jeg, da når korona traff. Mm. Så ble det, var det plutselig 200 til bilfotografer i Norge. Ja. Fikk fritid, vet du. Ja, det var, ja, folk fikk fritid og fant ut at det var jævlig kult. Så da, men så det er ganske jevnt sånn oppover, da. Ja. Så jeg vil kanskje kanskje Stian Furuseth, synes jeg, han jobber en del med Formula nå. Ja. Ferrari. Veldig flink. Mm. Så synes jeg at en oppe i Trondheim, Thor, tror jeg han heter. Veldig, veldig flink. Mm. Up and coming. Ja. Så han er bare kjekke ut. Ja, det er kult. Ja, det er viktig med noe up and coming, som kommer med litt friske approach, ja, på ting. Ja, da må du liksom, da går liksom kvaliteten høyner seg litt, da, så da må du liksom step it up. Ja, det er viktig. Og det er bare bra. Ja, det er bare bra. Iron sharpens iron. Yes. Så du den Aston Martin som Kyle har skyttet? Er den DBX? Ja, eller var det en Valkyrie? Eller oh, ja, den, ja. Ja, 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 ja. Det var en helt sinnssyk bil. Ja. Den, den er ute av landet nå, da. Men, ja, for det er sånn one-off. Eller er det? Den er 75, tror jeg det. Ja. Så i worldwide, da. Helt. Så det er sjansen for å treffe på en annen er ikke så veldig stor. Nei. Og så har sånne biler en tendens til å forsvinne inn i garasjer og aldri bli sett på 30 år. Nei. Så. For han fikk tatt bilder av den på bane, gjorde han ikke det? Jo, de hadde en sånn, når du kjøper en sånn bil, ja, så har du gjerne en orientation. Ja. En track orientation. Mm. I og med at den bilen er sånn som han er. Mm. Så da hadde han som kjøpte den bilen, da får du tilbudet. Og så kan du velge en bane. Ja. Og så kommer Aston Martin og setter opp bil og er med og viser bil og, ja, ok. Så da valgte han Ruskogen. Ja, er han norsk? Ja. Vet du hvem som eier han? Må ikke si det hvis du, nei, ikke. Nei, jeg skal ikke si det. Nei, men du vet hvem det er? Jeg vet hvem det er. Ja, ok. Det er litt kult da at en nordmann gjør det. Det er faktisk en del nordmenn som jeg vet om og, ja. Jeg står det mye gull rundt i garasjer i Norge? Det gjør det. Ja, ok. Så det er noen steder jeg har fått litt innpass. Ja. Men de bildene kommer aldri ut. Nei. Det er gjerne til internt bruk, hvis du kan kalle det det da. Ja. Men det er en del fete biler som er i og kommer til Norge, ja, i fremtiden. Så. Ja, det er jo kult. Men den bilen var, ja, ganske heftig. Ja. Nei, fett. Så den, akkurat den jobben der, den, jeg skal ikke si, jeg er kanskje litt misunnelig. Ja, ja. Det skjønner jeg, altså. Ja. Det skjønner jeg. Det er jo, som du sier, det er jo unikt å nesten se noen av de bilene på banen, altså. Ja. Og bare, det sykeste er jo de får det på skilt, ikke? Ja. Det er jo helt, ja, det er helt godnatt. Plutselig ser du dem på Aker Brygge. Ja, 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 ja. Even, veldig trivelig at du kom. Takk, takk. Hvor kan folk følge deg? Even Mellum på, ja, alt.
På alt. Ja. Er du på TikTok også? Jeg har begynt. Alright. Kjører du doble, kjører du reelsene både, samme reelsene? Noen, men jeg har jo sett at det funker ikke så veldig bra. Nei. Så det blir, jeg har rett og slett ikke tid til å sitte meg inn i trender på TikTok enda. Nei. Så jeg må liksom sitte av det da. Men ja, ja, det blir der også etter hvert. Ja. Even, tusen takk for at du kom. Takk, takk.